Vitus apotek har gavene til henne. Han, de eldste og de yngste. Og det gir deg litt tid til overs. Vet du hva som er rart? Hæ? Nei. Det er ingenting som rimer på pølse. Ja, hvis du trenger litt tid til overs, da. God jul. Hilsen Vitus apotek. Det er ikke det.